Hei, jeg er Stig Slørdal, administrerende direktør i Helse Midt-Norge. Vi har nå lagt frem årsberetningen vår for 2021. De siste årene har vært veldig spesielle. Helsetjenesten har vært i en spesiell situasjon, og det er lagt ned en betydelig innsats fra våre ansatte. Vi jobber hele tiden med å forbedre miljøprestasjonene våre, og vi skal være i forkant til krav som stilles til oss. Dette er en del av samfunnsansvaret vårt. Godt miljø er en forutsetning for god folkehelse. I 2021 fikk vi et nasjonalt rammeverk for miljø og bærekraft i spesialisthelsetjenesten. Det hjelper oss med å strukturere og samordne arbeidet med miljø og bærekraft i helseforetakene. Vi skal styrke innsatsen lokalt, regionalt og nasjonalt gjennom felles prosesser og læring på tvers av helseforetakene og regionene. Hvert år lager de fire regionale helseforetakene en felles rapport for samfunnsansvar. Der kan du lese om klimaregnskapet vårt, om antikorrupsjon, arbeidstakerrettigheter og menneskerettigheter. Vi har felles klima- og miljømål fram mot 2030, utledet fra FNs bærekraftsmål. Vi skal redusere CO2-utslipp med 40%, og vi skal være klimanøytrale innen 2045. Energibehov til oppvarming, kjøling av bygg og medisinsteknisk utstyr er det som gir størst CO2-utslipp hos oss. Utslippene våre skal ned. Det skal vi få til blant annet ved å gå over til nyere ambulansebiler og mer elektrisk drift. Vi skal redusere antall pasientreiser, blant annet gjennom flere digitale konsultasjoner. Og vi skal fortsette å levere tjenester av høy kvalitet, uten skade og unødig ressursbruk. Vi er på lag med deg for helsa di, og vi er på lag med deg for miljø og klima.